Ja, da står vi her, holdt jeg på sagt Volda. Nei, vi står i Bergen, og det god kok, det ikke det? Det god kok, det ikke det? Det det. Altså, nå vi jo den plassen i hele Norge hvor det flest selvopptatte mennesker som samlet i et hus. Og det koker godt både her og der, men det god kok. God kok? God kok. God kok. Hva sa du? Det god kok? Kjempegod kok. Det veldig god kok. God kok, ja, veldig god kok. Det god kok? God kok. Vi er vi bare her da. Det god kok? Om det god kok, ja. Veldig. Det god kok? Om det god kok, ja. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Der vi. Ja. Det god kok? Det ganske grei kok. Den skala fra 1 til drue. Hvordan koken på høyde med Sverige verst? Jeg vil si de var nøytrale under krigen. Det stemmer det. Ja, ja, flott. Hvordan koken? Den god. På en skala fra 1 til kaffe latte mocha. Cortado. Ikke feil med cortado. Nei, ikke feil, ass. Nei. Det nydelig. Ja, som dere skjønner så det jo veldig god kok her i Bergen by, og Gullruten går av stabelen hvert øyeblikk. Det god kok her i Bergen by, det ikke det? Jo, det faen meg alltid jævla god kok her, ass. God kok. Nydelig. Som dere skjønner så det ikke tvil at det noe god kok her, for det god kok, ikke det? Hei. Det god kok? Ja, det god kok. Det god kok, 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 kok,